Vi står nå ved Merkestein 3 i Borregårdsbakken i lyskrysset der. Den steinen her, den ble satt opp i 1922 sammen med de andre merkesteinene av en vollkomité. Man trodde at det som er bak meg her var rester etter Olavsvollen. Men ved en utgravning så viste det seg at det dreide seg om fyllmasser fra gamle Glomma pensjonat. Men nære vollen er vi jo uansett da. Så den steinen har fått lov til å stå.